En for MFK-skuta, det blir 2-2 nærmest, så leter man fortsatt etter sin første seier denne sesongen. Hva skal man si? Nei, nok en gang da, det vanskelig for oss selv å gi bort en ledelse da, til de som holder at de går på 2-1 på, jeg vet ikke hvor mange minutter, men 2 minutter kanskje. Uta egentlig bare, vi litt for dårlige foran målet begge veier i dag, selv om vi skårer 2 mål da, så skulle vi hatt mange flere, og vi skulle unngått de målene de får, og det slett sånn. Men vi skaper en del målsjanser i andre land, men som sagt så vi for dårlige foran målet. Det ikke noe å legge skjul på. Men når man for dårlig foran begge mål, det ikke på tid å bli bedre på en av dem, så man eventuelt slipper inn mindre eller skårer flere motstandere? Jo, vi skulle ønske at vi samt de sjansene vi får på slutten her, men det ikke helt den veien vi har om dagen, så vi har ikke den flytene da, men vi skal jobbe på, så skal vi klare å vinne kamper til slutt. Det 5 kamper nå spilt av sesongen så langt, offisielle kamper vil jeg merke. Man skjønner at Kosovo-publikum begynner å bli litt utålmodig, og hvorfor skal man da møte opp ved neste ene kamper? Nei, jeg skjønner jo de som liker Moss og følger Moss og har lyst til at Moss skal vinne, men blir litt fortvilet når vi roter bort en ganske god start da, og en 1-0-ledelse, og vi føler på kontroll på kampen, og så surer vi bort på 1-0, og det egentlig sånn. Det skal ikke skje, så jeg skjønner de som oppgitt av våren i dag, og jeg skuffet, og vi jo i regionen, og vi skaper nok til å vinne kampen, men vi klarer ikke å omsette den sjansen vi klarer ikke, eller har for, og så gjør vi det veldig vanskelig for oss selv med de 2 minutterne i første gang. Nei, vi må jo jobbe litt med både foran eget mål og foran deres mål, så får vi prøve å rette de feil. Et poeng i dag, det litt sånn surrealistisk å stå og prate om det, men nå ligger ikke Moss Fotballklubb under nedrykkstreken lenger. Man har 3 poeng i andre divisjon og ligger bokstavlig talt rett over streken. Hva er det som skal til nå, bortsett fra altså angrepstrening, avsluttstrening og forsvarstrening? Men er det mentalt det ligger, eller er det ferdighetene som ikke er gode nok? I dag var det ferdighetene, og så mentalt er at vi jobber mye mentalt enn det mentale også, men i dag er det ikke mentalt. Vi rett og slett for dårlig forsvarsspill av hele laget, for de målene de får, får vi sikkert få sett på video da, men det er sånn som vi ikke skal se i andre videoen igjen, så at vi ligger der vi ligger er ikke sånn det er nå, det skjønner vi også da, men vi kan snu det sammen nå, så jeg synes vi skal henge med hodet for lenge, men i dag er det egentlig for dårlig forsvarsspill hele laget som gjør at vi taper for at vi skal ikke slippe inn i mål, og da vinner vi. Takk skal du ha, Jon André Fredriksen fra